Ja, ja. Ja da. Jo, jo, bare kjør. Hvis du sol I hjertet, da vil andre også bli. Glad og muntre når vi møter deg. Og kan bare si klokk om din hjerte dør. Og la solen skyn, lys I ditt smil. Og varme I ditt sinne, bryt et smil kan spre. Bryt I ditt smil, klokk om hjertet dør. Nå skal